alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og det her mat på lørdag. I dag så skal vi lage noe så spennende som taco-kopper. Pia og jeg har kommet opp med en variant av det her sammen, så da får vi se hvordan det blir. Det første gang vi lager det nå, så det kan hende at det ikke går. Men da, det du trenger, det her. Karbonadedeig eller kjøttdeig. Taco-lumper. Ost. Så trenger vi litt olje. Hermetiske tomater, guacamole, rømme og tacosaus. Her kan man selvfølgelig også ta med mye annet, sånn som løk, mais, altså hva du enn vil. Dette er bare det vi har tenkt å bruke. Det første jeg nå skal gjøre er at jeg skal ta litt olje. Trenger man ikke mye. Og så skal jeg bare pensle tacolumpa på begge sider. Og det gjør vi for at han skal bli litt grann sånn sprø og god når vi tar den i ovnen. Og så har jeg da en sånn muffinsform her. Selvfølgelig har du kopper som tåler ovnen, eller andre mindre ildfaste former, så kan du bruke det. Men da bare dytter jeg den oppi, og så åpner jeg igjen sånn at vi får plass til ting oppi. Sånn, og så bare fyller jeg ut hele her. Nå kommer jo den morsomme delen. Vi skal fylle taco-koppene våre. Da har vi karbonadedeig. Kan godt fylle opp ganske mye med karbonadedeigen. Så får du proteiner og kjøtt oppi. Neste steg er da litt sånn hermetiske tomater som er finknust, holdt jeg på å si. Hva heter det? Finhakka heter det. De er sikkert finknust også, det er ikke det, men... Og så litt grann ost. Da skal taco-koppene våre inn i ovnen på 200 grader, frem til osten har smeltet og taco-lumpene er forhåpentligvis litt sånn crispy. Vi får se hvordan det går. De fikk ca. 10 minutter. De kommer jo selvfølgelig ikke til å stivne og være i den koppstørrelsen, formen. Men jeg synes det her ser veldig, veldig bra ut. Så da skal vi prøve å lirke den her ut. Så setter vi den oppå en bolle. Se så fancy. Og på her nå så har vi da en liten klatt med rømme. Så har vi litt guacamole. Og så tar vi litt tacosaus. Og vipps, så har vi da en taco-kopp med tilbehør. Den her er jo veldig fin å servere med en salat ved siden av, for eksempel, hvis det er det at du har lyst til å fylle ut tacoen litt mer. Den her er kjempefin på jentekvelder, tapas, koltbord. Altså, har du tålmodighet til å lage mange, så kan du servere den her til mange. Send oss gjerne et bilde hvis dere lager den her. Jeg synes det her var kjempemoro. Mer moro å spise enn vanlig taco, kanskje. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!